Mitt navn er Jack, og jeg er 20 år. Jeg spiller Ryan i forestillingen. Jeg har tatt et par inspirasjon fra faktisk en karakter fra South Park. Jeg er sta, har dårlig humor, er musikalglad, utadvendt og er hesteglad. Jeg vil si at det jeg har til felles med rollen er at jeg kan holde meg nok så kul, men det trengs det, så er jeg der og sier fra. Jeg hadde ikke så mye erfaring musikalvis, men jeg gikk på en musikklinje i 3 år. En fun fact av meg selv, jeg elsker Les Miserables. VMS er en hyggelig gruppe med folk hvor alle kan være seg selv, og vi er rett og slett en stor familie. Det beste er at man kan komme her og være seg selv. Man trenger ikke være redd for å være seg selv akkurat. Og min favorittsang må vel være Let Me Entertain You. Ja, jeg håper at det er flere som har lyst til å komme neste år. Vi er en stor, fantastisk gjeng, og vi trenger flere. Og jeg håper at alle som har lyst til å komme, og er nok med å komme, kommer til å kose seg. I just